Milton Banana. Det er et bra navn. Milton Banana, gutter. Min navn er det. Han, han utviklet... alle de Girl from Ipanema-kompatible gruvene. Og, og Tom Steinar Lund, som en dritbra gitarrist, bosatt i Norge, han viste meg en figur som en, to, en, to. Mm. Med stikk og visp, og da sier vispen bzz, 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 bzz. Bare aksanger som gjør at du, du får et skiv. Det, det samme figur, bare at den inversert. Det noe akkurat som en shaker, ikke sant? Og så legger du på svagt, ikke, ikke jævlig høyt, men så svagt som mulig. Eventuelt på kanten med en pinne eller stikke, så legger du på, forsterker du den figuren med en stikke. Har jeg på 2 og 4. Mm. Bakrommet. Det var cocktailparty et faktum. Så det godt å kunne, og, og også veldig fint å ligge bakpå. Og spille bum-bumt, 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 bum-bum. Hør på trommisen til Sergio Mendes, liksom. Gamle opptak med han fra 60- og 70-tallet. Veldig bakpå med bassrommet. Det klart, etter hvert så spiller du figurer med det her. Og da... En tøff figur kan for eksempel være 1, 2, 3, 4, papp. Det for å unngå. Jeg er ikke så sjov etter 5 minutter. Men du lager noen lengre fraser og melodisk trommespill med, med den sidesticken. Så for eksempel. Så den melodien jeg hadde i sted, den sier... litt latin style.